Hei, nå det klart for vedlikeholdet båt. Vi skal ned og sjekke noten, og da bruker vi en Nardi Hoka dykkekompressor, som er for overflatedykk, undervannsfotografering eller vedlikeholdet båt, som vi skal gjøre i dag. Så har vi et ekstra T-stykke som gjør at vi kan være to og dykke samtidig. Så bli med ned i vannet! Nardi Hoka finnes i to versjoner. En som du kobler til 12 volts batteri, og en for vanlig 230 volt. Med begge kompressorene så får du med en 17 meter slange med munnstykke. Den gir 210 liter per minutt, som er nok til to personer i vannet. Kompressoren den starter du enkelt med å dra i den røde knappen, og så har den en 3 liters lufttank som er innebygd i rammen. Enkelt, supert og fungerer perfekt hver gang.